Martin Kolberg, hvordan føles det å ikke ha ansvar for landsmøtet til Arbeiderpartiet for første gang på mange år? Nei, det føles litt rart og litt godt. Det klart, jeg vet hvilken stress de har, de som ansvar. Så du her for å konsentrere deg om politikk, så hva dine viktigste saker foran landsmøtet? Nei, det viktigste saker for meg jo helheten, for å si det slik, altså at landsmøtet manifesterer Arbeiderpartiets posisjon og vår styrke i regjeringen og det rødgrønne samarbeidet. Det det som mitt anliggende. Du husker kanskje tilbake når du var på landsmøtet for første gang selv. Hvordan det å være ung AUF-er, eller ung partimedlem for første gang på landsmøtet? Jeg grusomt nervøst. Jeg veldig nervøst. I hvert fall var jeg det. Da var det jo også i dette huset her, men det var jo i en annen sal. Den var mye mindre. Og jeg husker at vi var veldig redde for at det var så mye mikrofoner på talstolen. Husker jeg. Så det var skrekk og gru, altså. Siste spørsmål. Har du noen råd til de som ønsker å få gjennom en sak om hvordan de skal få gjort det? Ja, konsentrere seg veldig om den ene saken og ikke snakke om noe annet enn det. De må ikke ligge veldig trygt på bare én sak, holde seg til det og kjøre det veldig hardt.